med og det nye har det. Ja, de er rønne. Jeg husker hvor hun bodde, men ikke hva hun het. Men at hun forvandlet mye, er det sikkert at jeg vet. Melvin Jones Fellowship. Prisen skal deles ut og gå til en hederskar. Kjære Edgar, du hedres for mange års trofast tjeneste i klubbens navn. Du er en ekte Lions av aller beste merke. Du er også en støttespiller som gjør oss sterke. Jeg sier tusen takk, Anette. Takk til alle sammen. Thank you.
only good thing that's happened to me. Det er bedre å bygge barn enn å reparere voksne. Til endringer som relativt ny og som førstegangsmøtene på et riksmøte, så har jeg også sett gjennom den prosessen at det er vanskelig å få ting til. Og det skyldes selvfølgelig, eller kanskje, at vi på en måte sitter i en liten sånn hengemyr av jus. You got this far. Enough to make kids.